Ja, da jeg klar. Først og fremst få takke for anledningen til å komme hit og si noe om egentlig et utvalgsarbeid som har foregått i Norge. Og det kommer nå på det utvalgsforlaget kommer utvalgsarbeidet kommer ut som en bok som heter Inkluderende fellesskap for barn og unge. For litt over ett år siden, 21. mars 2017, så utnevnte vår undervisningsminister det han kalte en ekspertgruppe som skulle se på tilbudet til barn og unge med behov for særskilt tilrettelegging, som det heter i Norge, i barnehage, grunnskole og ungdomsutdannelser. Jeg fikk i oppdrag å lede den ekspertgruppen. Bengt Persson som sitter her har vært med i arbeidet i det drøye året vi har vært med, og Camilla Dyssegård som gikk akkurat nå, hun har vært den danske representanten. Og så har det vært seks andre fra Norge som har vært med. Og det her har vært det vi kaller en ekspertgruppe. Det vanlige i Norge er at vi har det vi kaller et partsnedsatt utvalg, det vil si at partene i arbeidslivet, KL og så videre, de får sine representanter inn i utvalg, og så blir de aldri enige. Det pleier å gå sånn. Men nå har vi vært en ekspertgruppe med bakgrunn fra feltet, og da er det litt enklere å komme fram til løsninger. For vi har ingen interesser å forsvare. Og mandatet vi fikk var det her, som det var litt større, men det her er hovedpunkten i mandatet. Det overordnede målet med ekspertgruppens arbeid er å bidra til at barn og unge som har behov for tilrettelagte tiltak her under spesialundervisning, får et pedagogisk og spesialpedagogisk tilbud av høy kvalitet og opplever økt inkludering i barnehage og skole. Så kvalitet, inkludering framstår som viktig. Og vi skulle også gi nasjonale og lokale myndigheter og aktører et grunnlag for å velge de best egnede inkluderende virkemidler og tiltak. Vi skulle gi råd til barnehager, til skoler, til kommuner, men også til staten. Og det betydde også at vi her hadde mulighet til å foreslå endringer i regelverket eller i lovverket i Norge. Så det var utgangspunktet. Og vi har delte på mange måter det arbeidet i to. Det første vi startet med var å prøve å skape oss en virkelighetsbeskrivelse. Altså hva kjennetegner situasjonen i Norge i dag? Nå har Peder tidligere i dag beskrevet noe av det, men jeg kommer til å repetere litt og kanskje belyse det på litt andre måter. Og den andre delen, det var å analysere og utvikle forslag til nye tiltak, nye strategier. En type omlegging av systemet. Og jeg vil starte litt med det vi kan kalle kunnskapsgrunnlaget, eller beskrivelsen av den situasjonen vi ser i dag. Og hvis vi ser på andelen barn og unge med behov for det vi kaller da særskilt tilrettelegging i barnehager og skoler, så vil vi si ut fra forskning at det varierer mellom 15 og 25%, litt mindre i barnehagen, altså i dagtilbudet, enn det vi ser i grunnskolen og ungdomsutdannelsene. Men det stemmer med tall som Nils har presentert tidligere i dag, og sikkert noe som Peder har snakket om, altså at vi er opp mot rundt 25%, en fjerdedel av barn og unge, særlig i skolealder, som har behov for en sterkere støtte enn de 75% andre. Det her stemmer også i Norge for eksempel med at kun 3 av 4 fullfører og består ungdomsutdannelsene, altså det vi i Norge kaller videregående opplæring, i løpet av de 5 årene de har rettigheter til det. Det her er for øvrig, etter min mening, den største utfordringen i norsk utdanningssystem. Vi har nå et 13-årig utdanningsløp, grunnskole, ungdomsutdannelse, og så har vi organisert det sånn at vi synes det er helt greit at 1 av 4 ikke klarer det. Og de kommer til å få store utfordringer i livet. De har ingen utdannelse å bygge på. De kommer seg vanskelig inn i arbeidsmarkedet. Og det er flere problemer som kommer. Og mange av de her har mottatt spesialundervisning i grunnskolen.
I dag ser vi også at I Norge så det sånn at 3500 elever etter 10. trinn hvert år får ikke det vi kaller grunnskolepoeng. Altså de har faktisk heller ikke bestått grunnskolen. De har ingen eksamener. Og det gjelder nå omtrent 7% av guttene. Så når David snakker om kjønn som en utfordring, så handler det I veldig stor grad om det I Norge også. Jeg kan ikke forstå at 7% av guttene I Norge har så dårlige forutsetninger for læring, at de heller ikke kan klare grunnskolen. Det helt urimelig. Hvis vi da ser på hva som foregår, så ser vi I Norge I dag at I barnehagen I dagtilbudet så 3,1% av barn et spesialpedagogisk hjelp, men ser vi på femåringene, altså det året før de starter I skolen, så tallet 5,7%, altså en del høyere. I snitt I grunnskolen så får I Norge 7,9% eller omtrent 8% spesialundervisning, men vi definerer spesialundervisning på en litt annen måte enn I Danmark. Alle elever I Norge heter det at de elevene som ikke har et tilfredsstillende utbytte av den vanlige undervisningen har rett til spesialundervisning. Og det ingen grense på et timetall. Har du behov for 2 timer, så har du rett til 2 timer. Og da havner vi på 7,9-8% I snitt. Men det øker med alder, slik at vi ser at på 10. Trinn så 10,8%. Altså det kan vi se på den figuren her. Det fra 1. Til 10. Trinn. Først omtrent 4%, og så øker det til godt over litt over 10% på 10. Trinn. 10. Klasse I Norge 9. Klasse I Danmark. Vi begynner I 1. Vi har forstått at titalssystemet starter med 1. Men det her jo en spesiell form for tidlig innsats. Vi vet hvem de elevene som mottar spesialundervisning de 3 siste årene de vet vi hvem her. Og hvorfor I all verden venter vi så lenge? Og vi visste hvem de var I dagtilbudet til og med. Ja. Men vi håper det går over. Det gjør det ikke. Vi sier, han bare litt sent ute. Men hvis ikke vi gjør noe nå, så kommer han til å være sent ute hele livet. Men så det noe interessant. I videregående opplæring, ungdomsutdannelsene, så det kun 2,5% av elevene som mottar spesialundervisning. Og det interessante I Norge her at vi har samme lovverk I grunnskole og videregående opplæring. Elevene har nøyaktig de samme rettighetene. Her, når du går I 10. Klasse, så 10,8% behov for spesialundervisning, men når du starter etter 2 måneders sommerferie, så bare 2,5. Det interessant. Det må skje noe veldig spesielt den sommerferien. Det kan faktisk være sånn at videregående opplæring, ungdomsutdannelsen I Norge, bedre på å gi en inkluderende opplæring enn det grunnskolen Både ervervsutdannelsen og gymnasiet. Det absolutt en mulig tolkning. Men det vi ser rent generelt at slik systemet I Norge I dag, så kan vi si kun 4 av 10 som har behov for særskilt tilrettelegging får hjelp. Og kanskje litt mindre også, kanskje bare 1/3. Så det systemet vi har I dag, det møter ikke de utfordringer som barn og unge Mange har store utfordringer uten å få noe hjelp. Og det også ganske vanskelig å forstå hvorfor noen får spesialundervisning og hvorfor andre ikke får. Det varierer veldig. Vi har kommuner I Norge der 2% av elevene får spesialundervisning, og vi har kommuner der 20% får spesialundervisning. I det samme lovverket. Og det interessante at I de dyktigste skolekommunene med høy kvalitet, der behovet for spesialundervisning minst. Hvem det så som mottar spesialundervisning I norsk, hvis vi ser på grunnskolen spesielt? 2 av 3 gutter, omtrent. Det vært stabilt I nesten 20 år. Om andelen øker litt som mottar spesialundervisning, så øker det like mye for gutter som for jenter.
at kjønnsproblematikk eksisterer i forhold til spesialundervisning helt innlysende. Klar overvekt av barn av foreldre med lavt utdanningsnivå. Kanskje en av de mest fremtredende kjennetegnene, som David også var inne på her tidligere i dag, det handler i stor grad om det. Men for meg er det da, og i det utvalget, så er det jo interessant å spørre da, spesialundervisning et egnet tiltak til å redusere sosial reproduksjon i skolen? Vi hadde ikke valgt det hvis vi tenkte nå skulle vi virkelig arbeide med å utjevne sosiale forskjeller. Ja, mer spesialundervisning. Det vanskelig å si. Eller det et godt egnet tiltak til å redusere forskjeller mellom gutter og jenter? Eller til å redusere forskjeller mellom minoritetsspråk og majoritetsspråk i Norge? Så vi ser at spesialundervisning, det dekker ikke kun de som har utfordringer med læring og utvikling. Det har de alle, men går vi bak det, så ser vi også et annet mønster. En klar overrepresentasjon av gutter, lavt sosioøkonomisk status og minoritetsspråklige. Men det glemmer vi ofte. For vi i Norge så opptatt av deres individuelle utfordringer med læring. Og så ser vi også at det en klar sammenheng med hva som skjer på andre livsarenaer. Det mange som har med seg noen utfordringer hjemmefra og fra andre arenaer som preger livet i skolen. Men vi mener at det tilbudet vi har i dag, det med å bidra til det vi kaller en sosial reproduksjon. Målet for norsk skole sosial utjevning, som vi sier i Norge. Bidra til sosial likhet. Men vi gjør det motsatte. Vi opprettholder sosiale forskjeller. Og vi gjør det så sterkt at jeg tror vi nesten kan bruke det begrepet som ofte brukes i Danmark, nemlig sosial arv. Det nesten så vi kan predikere. Og kombinasjonen de slår veldig ut. Du gutt og har foreldre med lavt utdanningsnivå, og gutten for eksempel født i november, da kan vi vel ringe PPR på fødestuen. Vi vet det kommer til å gå galt. Organisering. Cirka 60% av spesialundervisningen i grunnskolen foregår utenfor klassen. Vi har langt mindre segregering, som vi skal se, enn det vi finner i Danmark i eget tilbud. Men det som foregår i skolen, så veldig mange ute av klassen. Så vi kan godt se at spesialundervisning også segregert i skolen. Gjennom gruppeundervisning og enetimer. Cirka 5700 elever i grunnskolen i spesialskoler, spesialavdeling eller det vi i Norge i dag kaller alternativ opplæringstilbud, som Peder var innom tidligere. Vi kaller det ikke spesialundervisning, nei, spesialskole, for det har vi ikke lov til, men det det samme. Det her utgjør omkring 1% av elevene i norsk grunnskole. 1%. Så når vi sier at i Danmark 4,8% segregert, så har vi et langt lavere tall i Norge. Men først, det skyldes i veldig stor grad bosettingsmønster i Norge. Vi et land med store geografiske avstander, og da det veldig vanskelig å etablere spesialtilbud. For det bor rett og slett for få. Så vi ikke nødvendigvis så dyktige på inkludering, men vi så heldige at vi bor litt overalt. Men det interessante at dagens system som vi etablerte i 1976, og der, som Peder sa tidligere, da vi egentlig skulle avvikle spesialskolene, og det gjorde det litt senere, da var 3200 elever i spesialskoler. Så vi har nesten doblet det tallet siden 75-76, til tross for at intensjonen har vært helt motsatt. I ungdomsutdannelsene, videregående opplæring, foregår mye av spesialundervisningen i egne tilbud, men det tross alt kun 2,5% av elevene. Så det forståelig. Så vi kan godt si når vi ser på organisering, så bærer det mer preg av ekskludering enn inkludering. Det en klar sammenheng med vanlig undervisning. Her har vi sett på i et datamateriale tre skoler, A, B og C, som skårer godt på flere indikatorer som sosiale ferdigheter, skolefaglige prestasjoner, læringsmiljø, trivsel og så videre, og tre skoler som skårer dårlig på de samme indikatorene. X, Y og Z.
I de gode skolene så har 4,6% av elevene spesialundervisning. I de mindre gode skolene så har 12,5% av elevene spesialundervisning. Altså det et mønster. Når kvaliteten på det vanlige blir dårlig, så blir det flere elever som har behov for noe spesielt. Det burde kanskje være en indikasjon på at i stedet for å iverksette spesialundervisning, så burde vi høyne kvaliteten på det vanlige. Kompetanse hos ansatte har vi sett på, som kanskje en av de mest utfordrende delene. Cirka 60% av barn som mottar spesialpedagogisk hjelp i barnehagen har en assistent i dagtilbud. 50% av elever som mottar spesialundervisning i grunnskolen har en assistent. Nå altså assistentbegrepet i Norge litt forskjellig fra Danmark. I Danmark ville vi nok sagt at noen av de hadde en pedagog. Men de har ikke lærer. En formelt utdannet grunnskolelærer. Det har vært en økning i assistentbruk fra 2009-10 til i dag på 80%. Altså det ser ut som vi har en veldig stor tro på at det elever som sliter med læring og utvikling trenger mest, personer uten pedagogisk utdannelse. Og i dag det sånn at vi har, hvis vi ser på det, 9,5 millioner assistenttimer i spesialundervisning og 6 millioner lærertimer. Hvis det forholdstallet hadde vært i vanlig undervisning, så hadde det vært store protester i Norge. Det hadde jo ikke vært akseptert i det hele tatt. Men her aksepterer vi det. Og det må ha noe med vår innstilling, noe med noen oppfatninger. Eller at det gradvis bare blir sånn. Det bare sånn det. Og det som utfordrende i norsk skole at når du først har ansatt en assistent, så må du jo finne noen elever. Så behovet blir jo motsatt, nesten. Så de møter i alt for liten grad lærere, og særlig lærere med spesialpedagogisk kompetanse. Hvis vi skal si litt om utvikling og læring, som nok Peder var inne på mer tidligere i dag, så kan vi godt si at det vi har av resultater indikerer at vi i hvert fall trygt kan si at læringsutbyttet i gjennomsnittet ikke tilfredsstillende. Men det stor variasjon. Det finnes elever som mottar god spesialundervisning, for den finnes god spesialpedagogisk hjelp og har en god utvikling, men samtidig finnes det også noen som der det ikke har noe effekt i det hele tatt. Og det finnes også de som hadde hatt det langt bedre hvis de slapp. Vi vet for eksempel i dag at bruk av assistent har negativ effekt på elevers læring. Ikke null, men negativ. Blant annet for eksempel ved at hvis du har en assistent med deg, så slipper du å ta imot en beskjed. For det jo assistenten som tar imot beskjeden. Så får du den senere. Vi vet det sosialt stigmatiserende. Fordi sosialt attraktive 14-åringer, de har ingen assistent. Og noen av de her har det jeg kaller frimerker. De sitter jo på de. Det lave forventninger til denne gruppen av barn og unge. Og det påvirker læring. Med en gang du får på mange måter stempelet du en som har spesialundervisning, så legger vi listen litt lavere. Og hvis du i tillegg får en diagnose, så går den enda lenger ned. Og det vi vet at med lave forventninger, så lærer du omtrent akkurat det forventningen tilsier at du skal lære. Og mange har et mye større potensial hvis de hadde blitt møtt med høyere forventninger. Bare det å få en assistent jo å si, det har vi ikke særlig lave forventninger til. Høye forventninger til. De har lavere trivsel, de som mottar spesialundervisning, mer isolerte og viser mer utagerende atferd, som Nils viste tidligere. Samme mønster finner vi i Norge. Og det ikke kvalitetskrav tilknyttet organisering, innhold, læringsresultater og utvikling hos elever. Vi har ganske gode kvalitetskrav knyttet til elever som med i den vanlige undervisningen. Der har vi nasjonale test, og vi følger opp ordentlig. På de elevene her følger vi ikke opp. Og det veldig få kommuner i Norge som har noe. Vi bruker mye penger, men vi veldig lite interessert i å se på hvordan det går med det.
Og det vi ofte sier, nei, vi trenger mer ressurser. Vi kunne kanskje også I forhold til de barna begynne å spørre, hva får vi ut av de ressursene vi bruker? Hvilke resultater har vi? Vi har en PP-tjeneste I Norge, altså PPR. På grunn av at vi I Norge har en individuell rett til spesialundervisning, for alle som ikke har et tilfredsstillende utbytte av vanlig undervisning, så det sånn at ca. 80% av arbeidstiden til PPR I Norge brukes til å utarbeide sakkyndige vurderinger. Det betyr at ca. 1300 årsverk, altså hele stillinger, går med på å skrive papirer, som I utgangspunkt kun vurderer, har du en rett til å motta spesialundervisning, eller har du ikke en rett? Det en fornuftig ressursbruk. Og det problematiske jo at det her brukes primært som grunnlag for enkeltvedtak, og det vedtaket som skal fattes, og I langt mindre grad som grunnlag for pedagogisk praksis. Nå har vi en vurdering som tilsier at du har en rett, og så fatter vi et vedtak, og så det på mange måter nesten over. Det en påfallende stor interesse for spesialundervisning I Norge, inntil vedtaket fattet. Etterpå det ingen særlig interesse. Fordi vi har det systemet, I veldig stor grad. Det og særlig når vi ser det at 50% av de som mottar spesialundervisning skal ha en assistent. Fagfolkene vurderer retten til spesialundervisning, og det de vurderer at du har rett til å få noen som ikke har pedagogisk utdannelse. Det ville vært som vi I sunnhetsvesenet skulle hatt det sånn, som at leger vurderte om du hadde rett til en helsetjeneste, og så skulle helsetjenesten gjennomføres av en ufaglært. Også kirurgi. Det hadde vært litt problematisk. Nei, vi stoler faktisk på at leger I stand til å vurdere hvilke helsetjenester vi trenger, og at de også I stand til å utføre det. Det merkverdig at vi har et system der vi sier, nei, lærerne som møter elevene ikke I stand til å vurdere elevers behov. Da må vi ha en PPR som gjør det. Som ikke trenger se eleven en gang. Det fantastisk. Det her et system som ganske merkverdig. Hovedkonklusjonen vår ganske markant. Altså vi sier at dagens system for å motta spesialpedagogisk hjelp og spesialundervisning det vi kaller lite funksjonelt og til dels ekskluderende for barn og unge med behov for særskilt tilrettelegging. Vi har et dysfunksjonelt system som bidrar til at barn og unge trekkes ut av fellesskap. Og det en ganske sterk vurdering, så hvis dere skal skryte av systemet I Norge, så det ikke så mye å skryte av. Resultaten av virksomheten står ikke I samsvar med den betydelige ressursinnsatsen. Spesialpedagogisk hjelp og spesialundervisning I Norge koster nå ca. 11 milliarder norske kroner hvert år. Det mye penger. Altså det mas om ressurser, det passer ikke I Norge. Det også sånn at de skolene som har mest ressurser, I Norge har vi mange små skoler på grunn av det bosendingsmønstret. Skoler med 30, 40, 50, 60 elever. Veldig høy lærertetthet. Ofte kanskje 5-6 elever per lærer. Det de skolene I Norge som har størst behov for spesialundervisning. Det interessant. Det av og til det jeg tenker at hold lærerne borte fra elevene, så går det ganske bra. Men det ikke sånn at det bare å pøse på med ressurser, det handler om hva som foregår. For mange barn og unge så får det negative konsekvenser, både I forhold til muligheten for videre utdanning, og I forhold til yrkesliv og samfunnsdeltagelse. Det ikke bare noe som foregår her og nå, vi med på å forme liv. I veldig stor grad. Og hvorfor det sånn? Hva vår analyse på det her? Ja, det vi... Når vi har det systemet som vi nå har hatt I 40 år, og det ikke har virket, hvorfor fortsetter vi med det? Og det ene at vi kan si at det som gjør at det her blir problematisk, denne rettighetsorienteringen som vi...
vi ser I Norge. Det mener denne ekspertgruppa at det største, et av de største problemene. Fordi at når vi har en individuell rettighet, så blir det til at fokuset blir på individet. For å få utløst rettigheten, så må vi finne en feil. Og motsatt, det blir lite eller manglende fokus på de muligheter som ligger I å forbedre undervisningen, læringsmiljøet, den pedagogiske praksisen I barnehager og skoler. Rettigheten tvinger oss nesten til å si at det barn det noe feil med. Men det lite pedagogisk hensiktsmessig. Jeg sier ikke nå at det ikke feil ved noen barn, at ikke barn skal ha diagnoser og ikke har problemer. Det har de helt åpenbart mange. Men det, der det lite å hente av pedagogiske konsekvenser. For barn ville det vært mye bedre om vi hadde hatt søkelys på hva det vi kan gjøre. Men rettigheten tvinger oss vekk fra det. Og det gjør jo at systemet bidrar til at barnehager og særlig skoler slipper et kritisk søkelys på seg selv. Altså, til dels kan vi si at en del spesialundervisning fungerer som en avlastningsordning. Når en lærer har noen problemer, så blir behovet for spesialundervisning stort. Jeg trenger hjelp, noen bør ut av mitt klasserom, og så har vi heldigvis et system som gjør at vi kan ordne opp det. Vi må bare finne en feil først. Det eksisterer nesten ingen insentiver tilknyttet å realisere målet om en inkluderende barnehage og skole. I Norge finnes det, som I Danmark, mange fantastisk dyktige lærere som hver dag klarer å møte et stort mangfold av elever I en vanlig klasse, heterogene klasser, løser oppgavene fantastisk. Det ingen som trenger spesialundervisning. De arbeider virkelig hardt for å få det til. Men blir det belønnet for det? Nei, tvert imot. Det nesten sånn I Norge, det lønner seg ikke å gjøre det for bra. For da kan du ikke få hjelp. Og vi skulle jo hatt et system som det var sånn at det var hensiktsmessig å realisere de målene vi har om en inkluderende opplæring. Men ekstra ressursen nå ligger egentlig I at du ikke bør være for god. For da kommer det noen og hjelper deg. Og så ser det også sånn ut at det systemet her reproduserer seg selv. Vi har hatt en rekke fagpersoner og institusjoner har, og særlig institusjoner, har egne interesser I at det systemet føres videre. Nå sier jeg ikke at nødvendigvis at det intensjonen til de som arbeider, men systemet gjør det. Det mange I PPR som veldig gode I Norge til å skrive sakkyndige vurderinger. Og de har jo lyst til å fortsette med det. Og mange av de ikke spesielt dyktige til å gå inn I klasserommet og veilede lærere, for det har de ikke gjort på mange år. Og da har vi en tendens til å fortsette med det vi liker. Og mange lærere ønsker systemet, fordi at det gjør at de kan henvise noen elever og få noen elever vekk. Så sånn sett så kan vi si at det her systemet, det opprettholder seg selv. Det sterke krefter I systemet. Og da mener vi at det behov for det vi kan kalle en omfattende omlegging. Vi ganske sikre på at vi ikke kan fortsette med det vi har gjort siden 1976 om alle barn og unge skal få et likeverdig og tilpasset opplæringstilbud. Det behov for en omfattende, eller kanskje kan kalle en radikal omlegging av hele systemet. Det ikke tilstrekkelig med små justeringer. Vi ganske sikre på at bare det å justere litt, systemet kommer til å fortsette som før. Og det har vi prøvd noen ganger. Og så det også noe som viktig her, og det at ifra 1976, når vi fikk det systemet I Norge, så har samfunnet endret seg radikalt. For eksempel, I 1976 så var kun 10% av barn I førskolealder I barnehage I Norge. I dag nesten 100%. Og kanskje noe av det viktigste I 1976 så var kun 60% av 17-åringene I Norge under utdanning. 40% var allerede I arbeid. Det noen 17-åringer I Danmark som I arbeid? Nei, nesten ikke. Det finnes ikke det arbeidet lenger. De nå helt avhengige av å lykkes I utdanningssystemet.
I 1976 så var det helt greit å ikke lykkes i utdanningssystemet, for du kunne gå ut av grunnskolen og komme inn i et arbeid. Det gikk fint med deg. Den muligheten har de ikke lenger. Det mye mer avhengig av at de får realisert mulighetene sine til læring, og gjennom det kan komme ut i et arbeidsliv senere. Og da foreslår vi et system som på mange måter som det altså et helhetlig intervensjonssystem bygd på det vi kaller response to intervention. Der vi sier at vi tenker oss 75-85% av barn og unge vil få et tilfredsstillende opplæringstilbud, inkludert tilpasset, ved å delta i undervisning, pedagogisk praksis i gode barnehager og skoler. Så det store flertallet av barn og unge de vil få et godt tilbud uten at de trenger noe ekstra hjelp og støtte. Og så kan vi si at vi har 15-25% av barn og unge som trenger støtte utover det vanlige, og de skal kunne få det hurtig. For enhver skole og barnehage skal ha et støttesystem som gjør at når du trenger noe ekstra, så skal du få det ekstra umiddelbart. Det skal ikke være noen sakkyndige vurderinger, eller en sakkyndig instans, eller noe sånt. Det støttesystemet skal stå i kraft, det skal være fleksibelt, og alle barnehager og skoler skal ha en plikt til å ha det. Og så vil vi ha 1-3%, sier vi, kanskje 1-4, det vanskelig å si, barn og unge som har behov for en tilrettelegging utover litt ekstra hjelp og støtte, altså de som har individuelle store behov, må ha det vi kaller avvik fra læreplanen for eksempel, de trenger en annen form for opplæring, de skal fortsatt ha det. Men det vi sier, og det som da det mest radikale, og som nå har skapt mye oppmerksomhet i Norge, vi ønsker ingen individuelle rettigheter. I det hele tatt. Og den viktigste begrunnelsen for det, at vi ønsker å bygge opp, det her det vi har snakket om nå, vi ønsker å bygge opp et støttesystem for lærere, for det lærere som møter barn og unge, det de som må være dyktige, og det de som trenger en støtte og hjelp til å møte det i hverdagen i en inkluderende praksis. Vi skal fortsatt drive med individuell og kollektiv kompetanseheving, fordi at kompetanseheving viktig, helt essensielt. Og vi har i dag et sånt desentralisert opplegg i Norge som bidrar til det. Vi ønsker å etablere en kommunal pedagogisk veiledningstjeneste som skal være nært tilknyttet skoler og barnehager. Det betyr at denne veiledningstjenesten godt kan organiseres i den enkelte skole, når skolen av en viss størrelse. Og dermed avvikler vi PPR. Men de fleste i PPR i Norge vil få arbeid i den nye pedagogiske veiledningstjenesten, men som skal da være en reell veiledningstjeneste til støtte og hjelp for lærere. Og den skal være ute i barnehager og skoler, og ikke på egne kontorer. Og da mener vi at de fagpersonene, spesialpedagogene vi har i Norge, vil vi nå få inn i skoler, inn i barnehager, møte, støtte, hjelpe lærere, og til dels møte elever. Og så skal vi fortsatt ha noe vi ikke trenger snakke så mye om, et statlig, fylkeskommunalt støttesystem, som vi har allerede i Norge, noe vi kaller Statped, men som vi også ønsker redusert, altså et system for de grupper av barn og unge som det ikke kan forventes at en kommune har kompetanse til. Og jeg skal si litt mer om de to tiltakene her. Den inkluderende tilpasset praksis i barnehage og skole, for da tilknyttet den så sier vi barn og unge med behov for særskilt tilrettelegging har rett til lærer med godkjent pedagogisk utdannelse. Det vil si at den bruken vi har av assistenter, den ønsker vi å fjerne. Vi ønsker en sterkere lovhjemmel tilknyttet at alle barn og unge skal møte en lærer med utdannelse. Vi vil ha en obligatorisk kartlegging og tidlig innsats rett etter skolestart. Det viktig å identifisere de barn som nå sliter med språk, sosiale ferdigheter fra barnehagen, slik at skolen raskt kan komme i gang med tiltak. For begynner du å henge etter i skolen, så det utrolig vanskelig å hekte seg inn på. Ja. Det støttesystemet
som jeg sa, skal være i enhver skole og barnehage, ikke kreve noe vedtak, ingen formaliteter omkring det. Og det de pedagogiske ressurser som kan være et tolærersystem eller co-teaching, det kan være noen spesialpedagoger som ikke har timeplanlagt sine timer, som fleksible og kan gå inn og hjelpe der det behov. Altså det mange, mange ulike mulige løsninger, og noen kommuner i Norge allerede etablert det. Og vi ser det fungerer. Altså at i en skole det et system som sånn at når en elev trenger noe ekstra, så får den noe ekstra. Sliter du med lesing, så skal du delta på et lesekurs etter 14 dager. Men da må det være fleksibelt, da kan ikke timeplanen styre alt. Altså i Norge så sier jeg at lærere må jo være den eneste yrkesgruppa som i august skal vite hva de skal gjøre tredje time en mandag i mai. Det går ikke i det systemet her. For det barns behov vi skal møte. Og så skal vi ha et tilbud til de som trenger varig og omfattende individuelle tiltak. Altså de som vi vet har for eksempel multifunksjonshemma, utviklingshemma kognitivt i sterk grad, som trenger noe annet enn de andre, de skal få det fortsatt. På samme måte i stor grad som nå, men innenfor et inkluderende fellesskap. Støtte til lærere, skoler og barnehager, kompetanseheving som jeg snakket om, med vekt på spesialpedagogisk kompetanse som vi har for lite av. En lokal pedagogisk veiledningstjeneste, fordi at vi ønsker høy kompetanse nærmest mulig barn og unge. Altså, den skal inn i skoler og barnehager, slik at den skal utrede, analysere, veilede og hjelpe pedagogiske ansatte, og også kunne drive med kompetanseheving. Så løfte kompetansen til de som der, og samtidig støtte opp i hverdagen. Vi overfører 300 stillinger fra det Statped-systemet som vi har i Norge til denne veiledningstjenesten, og ved å si at PPR ikke skal drive med sakkyndighetsarbeid, så frigjør vi 1300 hele stillinger. Vi mener det her en betydelig styrking av den hjelp og støtte som lærere kan få. Og vi ønsker også at det vi har av rådgivningstjenester, skolehelsetjenester og så videre, går sammen i en sånn kommunal veiledningstjeneste. Og da blir det her ganske kraftfulle enheter på mange skoler. Og det ser vi med noen kommuner som allerede nå har begynt å tenke hvordan det her kan organiseres. Hva så nødvendig av lovendringer? Ja, det vi sier da at det sånn allerede, som det for så vidt også i Danmark. Alle barn og unge har rett til barnehage, grunnskole og videregående opplæring. Det gjelder alle, uavhengig av forutsetninger, bakgrunn og så videre. Alle har rett til opplæring, det å være i en pedagogisk institusjon. Det eneste som i Norge som viktig at vi også har plikt til grunnskole, ikke bare rett. Og de overordnede målsetningene sier at barnehagen og skolen skal i samarbeid med hjemmet gi omsorg, fremme læring og møte alle barn og unge med tillit og respekt. Vi kan ikke forstå at det hensiktsmessig med en egen individuell rettighet utover dette. Og parallellen til helsevesenet eller sunnhetsvesenet vil være det samme. Alle har rett i Norge til helsetjenester. Det ingen som har en individuell rett som sterkere enn andres rettigheter. Og det ser ut til at det fungerer ganske bra. Men hvis det her skal fungere, så da må vi ha tillit til at skoleledere, lærere i stand til å avgjøre der i samarbeid med den veiledningstjenesten. Altså da må vi på mange måter ha tillit til mennesker. Noen tror at den beste måten å regulere skole på, det å ha et lovverk og et regelverk. Og så skal vi i tillegg straffe noen hvis regelverket ikke følges. Det prøvd i mange land, men veldig dårlige resultater. Og vi har prøvd i 40 år i Norge også, det gir ingen særlig gode resultater. Vi mener det behov her for en radikal omlegging, men jeg kan jo si at ikke alle helt enige. Men denne retten til spesialpedagogisk hjelp og spesialundervisning erstattes da med rett til lærer med godkjent pedagogisk utdannelse, et pedagogisk støttesystem, som skal nedfelles i lovverk i alle barnehager og skoler, en kommunal
pedagogisk veiledningstjeneste og klare krav i lovverket til utredning og evaluering av læringsutbytte til elever. Alle, også elever som har behov for en særskilt tilrettelegging. Vi mener at det styrker rettighetene og ikke svekker rettighetene. Når rettigheten knyttet til en pedagogisk praksis og til læring og utvikling, og ikke til en ressurs. Og det ganske viktig å skille mellom det. For det kompetanse barn og unge trenger. Foresatte skal selvsagt ha medvirkning og muligheter til å klage som i dag andre foresatte har. Når vi for 14 dager, om det 3 uker siden nå, overleverte det her til vår minister, så avsluttet vi med det her, og da sa vi at om vi ikke lykkes bedre enn i dag, risikerer vi at en stadig større gruppe av barn og unge opplever utenforskap i barnehage, skole og samfunn. Et inkluderende og demokratisk samfunn kan kun realiseres om barnehager og skoler fungerer som inkluderende og demokratiske institusjoner. Ekspertgruppen mener at disse forslagene som jeg har gått gjennom nå, vil være et avgjørende bidrag til det. Og det mener vi. Takk for oppmerksomheten. Takk, Tammen. Jeg sikker på, at det noen, der har et spørsmål. Det ikke rigtigt? Til en helt radikal omlægning af et system. Er det spørgsmål? Er I rystet? Tænk på. Er det sådan, vi skal tænke? Ja. Er det begrebet alle? Er det alle børn? Eller er det normale børn? Er det alle levetypiske børn, eller er det bare alle børn i det hele taget? Begrepet alle er alle, uavhengig av funksjonsnivå, evner, forutsetning, sosial bakgrunn, hva vi enn måtte tenke på. Det er alle som er i barnehager og skoler. Og som skal være i barnehager og skoler. Og det her kanskje en del utfordringer, altså det her krever en del mentalt arbeid, altså virkelig å ta innover seg at alle er alle, og at alle hører til. For nå har vi hatt et system der vi har hatt mulighet til å si at alle ikke er alle. Det noen mulighet til å sortere vekk noen. Jeg spør deg om, mens har... Men i Norge har sådan en ekspertgruppe som denne her, der arbejder og udarbejder sådan en ret radikalt forslag. Har den fået nogen tilsagn om, at det politiske system er indstillet på at realisere dette her? Har I nogen forventninger til, at det bare bliver, som så ofte har været, nogle smukke ord på balledlars, som vi kalder det i Danmark? Altså? Det er jo vanskelig at vurdere, men når vi... ble nedsatt, så sta i hvert fall ministeren til meg at det her området har vi så dårlige resultater på, og jeg kan ikke sitte og se på at det fortsetter som nå, og problemet er at vi heller ikke har noen enkle politiske løsninger. Så vi ønsker noe. Og et signal om at vi tar det på alvor nå er for eksempel at den sendt ut til høring, det trengte de ikke gjøre. Det arrangeres høringskonferanser over hele Norge, det klare frister, og det virker som om de i hvert fall innstilt på å fremme politiske forslag. Men du vet også at i Folketinget eller i Stortinget i Norge, så det ikke så enkelt å få gjennomslag for denne type forslag. Det en dårlig valgkampsak å fjerne en rettighet. Og det gjør det vanskelig. Flere. Ja. Jamen, jeg tænker bare, at vi har jo i lang tid talt om, at vi skal væk fra at kigge på det individuelle barn,
at kigge som problemer. Ja. At kigge på problemer, individuelle problemer hos barnet eller i familien. Og så kan jeg bare tænke, vi har jo efterhånden brugt mange år, både i Norge, i Sverige og i Danmark. Men hvorfor ændrer det sig ikke? Altså, hvorfor ændrer det her mind, altså det der grundlæggende mindset sig ikke fra det individuelle til det kontekstuelle? Har du bud på, hvorfor det tager så lang tid? Nej, det er vanskeligt at sige, men vi mener at det har noe med på mange måter det system å gjøre. Det lovverket som nesten tvinger deg til å sette på deg ett sett av briller, og det er at det, og da er det, det er barnet du må se på. Det er eleven, du må finne noe der, ellers så blir det ingenting. Og nå prøver vi egentlig å si at nå, vi trenger et system der vi i mye større grad begynner å se på oss selv. Og hva er det vi kan gjøre på en annen måte? Og da tror jeg tror vi må endre systemet rundt, eller så fortsetter vi i samme sporet. Til tross for at vi snakker om at vi må se på ressurser og se på kontekst og så videre, vi kommer til å fortsette å se. Og det er også sånn at det er befriende for oss voksne å finne ut at det ikke er noe galt med oss. Efter din mening, hva er første step, hvis du kunne bestemme en handleplan, eller starten på en handleplan av alle de der tiltag? Hva vil det så være? Altså det første steget her, det vil være å prøve å bygge opp noe nytt. Altså for eksempel si, alle skoler og barnehager skal ha en sånn type støttesystem. Så det ikke lovgivning der, Ida? Og så kunne vi ta lovgivning, men vi må ha noe på plass før vi tar loven. Ja, det i hvert fall sånn. Og hvis vi skal gjøre det her, så må også staten tenke nøye på hvordan skal du implementere et nytt system. For det her holder ikke med et politisk vedtak. Vi må ha gode strategier for kompetanseheving av lærere. Vi må endre mindsetet til mange. Og det her krever et langsiktig, ordentlig arbeid, men da er jeg helt overbevist om at det går an. Og så kan vi ta den rettigheten når kanskje foreldre er trygge på at her har vi faktisk et system som fungerer. Vi har kommuner i Norge som har begynt å arbeide sånn, der for eksempel da bare 2% av elevene nå får spesialundervisning, fordi de har et annet system som fungerer godt. Og da blir det ikke noe press på den spesialundervisningen. Så jeg tror at det her er fullt mulig hvis vi vil. Det er jeg helt overbevist om. Jeg har overværet for et par år siden en finsk professor, der ved den lejlighed sagde, at vi kommer ikke det her helt til livs med specialundervisning og almindelig undervisning, uden vi også ser på et samfunds lighedsbegreb i samfundet. Mm. Vi kan udvikle dygtige skoler, vi kan strukturere og organisere os langt ud af i skoleverdenen. Men hvorfor Finland på mange områder præsterer så godt, som de gør, sagde han? Det var primært på grund af, at der var en relativt stor lighed i det samfund. Sammenlignet med Danmark, Sverige og Norge. Det kan godt være, at vi i Danmark selv har stor lighed. Det har vi ret beset ikke, det er påsat, det ved jeg om. Har I det begge de her overvejelser? Ja, og det er klart at det er en klar sammenheng mellom hva som foregår i en skole og hvilket samfunn vi har rundt oss. Og det er jo det vi sier også at nå har vi et annet samfunn enn det vi hadde i 1976. Og det har blitt mer ulikhet i Norge også. Men vi trenger et annet system hvis vi skal møte den ulikheten. For jeg mener at skoleutdanning, det skal ikke bare være en passiv på mange måter en passiv institusjon som blir påvirket av samfunnet. Vi er en samfunnsinstitusjon. Jeg tror at skolen kanskje er den viktigste samfunnsbyggeren, og har vært det i Skandinavia i veldig stor grad. Vi har hatt gode skoler, og det har gjort at vi har fått ganske gode sånn, demokratier å leve i. Og den utviklingen må vi fortsette. Vi ser for eksempel i deler av Norge nå, der i Oslo, da har vi et område som heter Groruddalen, der nå, ja, i skolene der er 90-95% minoritetsspråklige. Der begynner det å bli ganske vanskelig. Og hvis ikke skolen lykkes der, så er jeg virkelig redd for hva som skjer med samfunnet der. Ja, siste spørsmål. Ja. Spørgsmålet koblet til ledelse. Har I nogle erfaringer, eller har I gjort jer nogle tanker om, hvordan at det her så også skal udvikles i forhold til ledelse. Ja. Og begynde at uddybe det. Ja, det er helt klart, hvis du skal få et sånt system som jeg skisserer her til å fungere godt, så trenger vi dyktige ledere i barnehager og skoler, og vi trenger dyktige ledere på kommunalt nivå. Vi mener nå at vi i Norge
är i en situation där vi har ledare som är begynner i hvert fall att få ledare som är i stand till att leda där. Vi har i Norge en egen rektorutdannelse som stort sett alla ledare i Norge nog nästan har tagit. Det har bidragit till att lyfta kompetensen på ledare i norsk skola. Och vi har också en tillsvarande ledarutdannelse i barnehagen. Vidare så är det etablerat ganska många mastergradstillbud i utbildningsledelse och många ledare i Norge tar det nu. Och de teman här är också centrala i delar av den rektorutdannelsen och mastergraderna. Så jag tror att nu har vi ledare i Norge som faktiskt är i stand till att möta de utmaningarna. Och väldigt många skolledare som jag har presenterat det här för är väldigt positiva. Ligger din rapport på nätet? Ja. Jag har skrivit den in på presentationen så det är bara att lasta ner. Ja. Ja. Tack till dig, Thomas. Men som sagt, Thomas har ju möjlighet för att möta i många andra sammanhang eftersom han är tillsatt i stillingen här på Aalborg. Konferensen har en undertitel som I måske har sett. Den ställer ett spörsmål. Har vi brug för två typer av undervisning I en inkluderande skola? Det har vi inviteret nogle af de ypperste forskere, vil jeg sige, inden for det felt til møde med os I dag, for at kunne formidle den viden og den kundskab, de har. Vi har inviteret David fra New Zealand for at lukke øjnene op og se, om der en sammenhæng med det, der foregår nationalt, skandinavisk og I verden. Og I må vurdere på vej hjem I bil, eller på cykel, eller hvor I nu kommer fra, om det også lykkes for os. Hvis I har nogle gode kommentarer, så put dem på en mail til mig. Nu sker det, at der en lille bogreception for den lille bog I serien. Det ved vi om. Der Folo, der vært ved et glas vin og lidt snacks, og som gerne sælger deres bøger til god pris. Og mens det foregår, så bliver der optaget nogle små videoklips, som kommer på nettet, og det gør forelæsningen her også. Den vil I kunne finde inde på AAU's hjemmeside. Jeg skal sørge for, at der kommer link ud til jer alle sammen. Det har været en fornøjelse at være sammen med jer, både svenskere og folk fra Svendborg, Køn, København, Ringkøn og hvor I ellers er kommet fra. Kom nu ud, og tak fordi I kom.